kommer till en vlogg. Nu så är klockan 6 på morgonen och vi ska till Berlin. Jag och farmor, vi kommer snart att jag ska visa upp. Ja, den här videon är i samarbete med Sloggy och jag blir inte sponsrad turen av Tropical Island för jag ska dit, men jag blir sponsrad den turen av Sloggy som är ett badetøy och undertøysmärke. Och vi kommer att dra på Tropical Island som är det största badelandet i hvert fall i Berlin, og det inne i en sånn kuppel, og det varmt der, og det virker som det syden, og liksom, nei, dere får se at det sykt, sykt bra. Hvis ikke dere vet hva Tropical Island nå, så søk da på Google, og så kom tilbake. Og Slogger da, altså utfordret meg til å let go, altså slappe av og føle friheten egentlig, og bare slappe av og være, hva skal jeg si, være fri. Jeg skal være der til i morgen, det blir ikke en sånn kjempelang tur, men så farmor skal være med, og Slogger har da utfordret meg og farmor til å føle friheten og slappe helt av. Hun skal være med meg, hvem er det? Jeg er farmor. Ja, farmor. Og siden vi skal slippe oss løs, hva er ditt favoritt slippe deg løs øyeblikket? Åh, jeg gleder meg. Eller minne. Men minne ditt. Minne? Hvor du har slippet deg løs. Oi. Jeg har vel aldri slippet meg helt løs til det. Nå, Frida, det har du gjort. Du har levd i 67 år, jo her. Nå kom jeg på. Vet du, spørre gamle mennesker halv seks om morgenen hva de har gjort for noe gærent før det. Gærent? Slått ut håret da. Det kan jo være litt gærent det da, Malia. Jeg var på håndballturnering i Tyskland. Og litt ut på kvelden så danser jeg på bordet. Det er veldig. Every possibility, ability to know if I can bleed. Sitt, endelig, og sånn her ser bikinitoppen ut. Jeg mistet den etter piercing-kula mi, så det var jo kjempegøy. Tragedie. Så jeg kjenner at jeg er veldig sulten nå. Vi ser på bikinien. Tada! Sponsored by Sloggy. Der er luftballongen. Nå bare tok jeg på meg en sånn. Så nå skal vi gå rundt og forhåpentligvis bade litt. Ja, det er varmt her, ja. Opp her er at vi skal slippe oss løs og shoppe og nyte friheten. Hva synes du om det? Foreløpig så vil jeg gjerne bade. Vi er i hvert fall veldig for det temaet å slappe, fordi altså, jeg synes det er noe av det viktigste. Å kunne bruke tid med seg selv og slappe. Så ja, jeg liker veldig godt den BH-toppen her. Den er veldig deilig å holde av på. Det er bra. We'll be right back.
Var det gøy, eller? Det var kjempegøy! Jeg er så dårlig til å fokusere, det er så mye som skjer. Ja. Og det som er så bra er at Sloggy har en Facebook-konkurranse. Jeg prøvde å si det oppe i ballongen, men det var litt dårlig. Har en Facebook-konkurranse, hvor du kan vinne en tur med en luftballong. Og jeg linker Facebook-siden under, sånn at dere kan sjekke ut mer info og delta der. Så jeg ville bare give the information you need to enter the competition. Meld dere på! Meld dere på, gjør så for meg! Ja, det var du skal i hvert fall melde seg på! Jeg mistet piercingen min! Nå har vi nettopp kommet til Hotelle, eller Hytta, eller hva jeg skal komme. Nå skal vi ut og spise litt, klokka er nærmere 4:30. Som dere ser, this is the bed. Farmore. Og så fra utsiden. Ja. Sånn her ser bikinitoppen fra Sloggy ut. Veldig, veldig, veldig. Jeg likte den veldig, veldig, veldig godt. Den satt veldig, veldig bra på toppen min, så jeg likte den sykt godt. Nå er klokka 6:10. Vi har nettopp spist litt mat, eller på en time siden. Så etter det skal vi kanskje ut og spise bare litt is og ta noen drinker og litt sånn her. Og så er det rett ved en sånn restaurant her, så det er veldig bra. Jeg forstår ikke hvorfor lyset er så sykt rødt her. Nå er klokka nærmere 7, og jeg bare ligger og slapper av litt. Men vi har hatt en kjempebra dag og koset oss kjempemasse, og jeg har følt at jeg har utnyttet tiden her. Kan jeg ned til kveldsbadet før jeg legger meg? Altså, det røde lyset her imponerer meg. Hvert minutt. Men nå er jeg skiftet. Jeg tror jeg godt dere kan se det. This is my outfit. It's from Shein, tror jeg, eller Rumble, jeg husker ikke. Det er så deilig å kunne liksom bruke sommerklær. Nå er klokka 9:10, og vi er på vei til å finne et sted å ta en drink. Se så vakkert da, dere. Lyset er jo helt forferdelig, og jeg har ikke noe piercing. Sånn her ser bikinitoppen ut. Jeg gilder det, men... Åh, nå kjører vi mer. Så jeg fikk også en BH og en truse. En sånn her. Ever New Lace. Det trengte jeg faktisk. Nei, sånne store kosetruser, de liker jeg til den jeg mennesker. And the yellow light strikes again. Ok, siden Sloggy har vært i et par år nå, så vet vel du kanskje noe jeg ikke vet om Sloggy? Ja, jeg vet jo det at Sloggy har kjempegode truser. Har du eid masse Sloggy? Ja, jeg har masse Sloggy. Så synes du om bikinien vi fikk prøve i dag? Jo, jeg synes bikinien var året. Jeg hadde bare BH-en vært litt større. Ja, jeg likte min også veldig godt, i hvert fall den overdelen. Den. Så er jeg veldig fornøyd med hva Sloggy har bydd på. Nå sitter jeg som en litt innpakt burrito. Så jeg vil bare si tusen hjertelig takk til Sloggy for denne fantastiske turen. Vink da! Hei, nå er jeg hjemme, og jeg fikk ikke filma noe på veien, for jeg sov og var veldig sliten. Jeg ville bare si tusen hjertelig takk, Sloggy, for denne muligheten og for denne turen. Og jeg har hatt det så gøy, og jeg har virkelig let go, altså slappe av og meldøs angående, bare å slappe helt av og føle hvor fri jeg er, rett og slett. Jeg vet ikke hva jeg skal si, altså jeg føler det er veldig viktig å kunne slappe av og kunne nyte friheten da man egentlig har. Det var veldig, veldig, veldig gøy å fly i ballong, hvertfall. Det var kjempegøy, så det anbefaler jeg alle. Og som jeg sa, så har jeg jo Sloggy en Facebook-konkurranse. Så det linker jeg under, som sagt. Det jeg senere vil tenke på når jeg vil slappe av og nyte friheten, er vel heller det å
tenke tilbake på denne turen. Så jeg ville bare si tusen hjertelig takk for at dere følte meg og så på videoen. Og tusen hjertelig takk til Sloggy. Herlighet. De trusene og BH-ene passer veldig bra. Jeg kan vise dem på hvis dere har lyst til å se. Og ja, nei, det er bare helt fantastisk. Og jeg setter veldig, veldig, veldig stor pris på det. Så altså, det er veldig ukomfortabelt. Eller det er litt ukomfortabelt for meg å vise meg BH. Men jeg ville bare vise hvor bra den her satt. Og nei, BH-en den er veldig så myk. Det er ikke noen push-up igjen. Og andre BH-en jeg fikk var en sånn, bare en sånn vanlig tøy-BH. Dritdeilig. Rett og slett den. Så, ja. Det er, her den ser ut veldig myk og deilig. Og jeg må bare si, altså til dere som kanskje kommenterer, eller kommer til å kommentere, eller tenker sånn, herregud, den viser seg i undertøy. Ja, jeg tenkte sånn først jeg også, men hallo, it's a body, you don't see my boobs, and you don't see my tiss da. Det er akkurat som å gå i bikini, jeg. Men ja, jeg forstår det, fordi jeg har yngre følgere. Så jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd.